Hei og velkommen til en ny Battlefield 1 gameplay sammen med Spillpappa. Hei Spillpappa. Hei du. Hei du, jeg tenkte at jeg skal få lov å spåne opp i en... Jeg trodde jeg fikk lov å spåne opp en tanks, men det fikk jeg ikke lov til tydeligvis. Det sto at jeg skulle velge en tanks, men jeg tror det er noen som tok noe før den tiden. Så, da får jeg bare hoppe inn med en assault-gevær da. Du er medic, er du ikke? Nei, beklager. Vi ble fristet til å snipe. Egentlig så skal vi rymme medic, så jeg skal spawn som medic etterpå. Ja, det er ikke noe farlig. Det er en tanks på venstre side. Skal vi sjekke om jeg klarer å kaste granat på han. Nei, jeg er så dårlig til å skyte som du ser her. Jeg kan ikke skyte. Da, skuddingen! Der, han i spawnet som medic nå. Ja, oi, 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 jeg trenger ikke medic nå. Ja, oi, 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 dette gjør vondt. De klarte diffuseren. Ja. Det kommer tanks opp på toppen der. Skal vi se... Ja, der var, ja, der var folk her også, ja. Hvor ble en av? Hører den grunnen som vi sniperen bruker å legge. Hvis du venter nå, så skal vi komme så at du får litt medic her. Oh. Det er to på høyre side. Nei, ved høyre. Ligger en sånn medkasse rett oppå. Ja, jeg har det fullt. Nå skal jeg sjekke om jeg klarer å ta han. Yes! Der, ja, bra jobba. På han nå. Nice. Bra jobba. Kjem du hit, så har du... Ja, kommer. Legg en nappe her nå. Her, så god. Takk, takk. Skal jeg bra? Ai, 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 ai. Dette blir vi klare. Der er en, ja, der. Er det en bak der? Er det en bak der? Jeg tror det er en bak der. Der var det. Oh! Du kan nå, ja. Nå, for har jeg litt mer flaks, føler jeg seg. Neida. Nei, ikke når det kommer til sånn... Oi, nå er det noen som skyter meg. Åh, bakfra! I hestrøven. Skutt bakfra. Ja, det er noen, sånn hopp, noen som prøver å skyte meg, hva faen. Jeg vet ikke. Der er det mange folk. Skal vi sjekke om jeg klarer å snike sånn at han ikke ser meg. Nei. Nå sniper jeg her i hvert fall. Åh! Han tok meg. Tanks! Åh, jeg har solgt kit 1. Betyr at jeg ranket til 1. Oi, det var en tanks. Ja, det var en tanks jeg ble tatt ut. Den tanksen blir død nå, for det er tanks mot tanks. Jeg kan ta og hoppe inn i hans... Nei, det fikk jeg ikke lov til, men den er fullt. Ja, det var den. Ja, det er. Oh. Jarma, bravo. Han er... Okay. Han, jeg ser han. Nei! I bomba, det er så duft, duft, duft. Vi må sjekke om jeg klarer å ta han. Nei. Tar vi, og diffuser. Da ble jeg beskutt. Ingen som klarte å ta han der. Nei, det var han som sikkert tok meg. Ja, det tror jeg også. Og det er det tanks også. Klarer vi defender bra nå, så er det jo topp, topp. Vi spawner på han der ene duden der. Sånn. Skal vi se her. Oi, au, det gjorde vondt, jeg kom til å dø. Jeg vet ikke hvordan det er en. Jeg ligger meg her. Der, oi, oi, oi. Asken, du tar sjans, du. En tanksen hopp. Ja, ja, jeg vet ikke om han tanksen ser meg. Du gikk helt i fronten her, du. Takk for medikken. Skikkelig. Jeg håper på at han tanksen ikke ser meg. Åh, shit. Åh, det smeller overalt. Det skvetter jo hele tiden, vet du. Sånn. Nei, døde du? Nei, uff. Der oppe, ja. Det er en eller annen som driver skyte som bare de her. Jeg vet ikke helt hvor han blir av. Der er han, tror jeg. Blir det døde en tanks nå? Bam, boom. Nei! Der! Har han hoppet ut der? Ok. Der kommer en tanks, ja. Da går vi opp av en baksida av tanksen. Forhåpentligvis så ser ikke den tanksen her meg, sånn at jeg kan legge ut en landmine. Det er en dude som vi kan ta... Oi! Smart damage. Oi! Ok, dette der kunne jeg ikke. Ja. Nei, men kom igjen da! Kom igjen da! Jeg får ikke tatt den! What? Nei, jeg slo som bare det på han duden der. Det så så teit ut. Nei, jeg tror jeg... Jeg dabba. Forsvinn... Jeg får ikke vakna. Der fikk jeg vakna, endelig. Hva som skjer? Det var en sånn... Skal vi se.
Oi, er det en tank som driver skyter på meg? Som er, ja, det er... Ja. Ja, det er også. Det er en tank, hvertfall. Ja, fortsatt. Ja, særlig. 12 HP igjen tok meg pistol, det er liksom... Det er så typisk det her. Greit, nå tenker jeg verdens beste. Å, nå kan vi velge tanks, vet du. Sånn. Og så velger vi den. Der kommer tanks, ja. Ja. Kommer tanks kjørende der i stol. Hunter Landship. Ja, vi prøver den. Nå prøver jeg den her. Kan du sikkert spawne opp i tanks hvis du vil. Åh, fast! Jeg aner ikke hvordan... Fast. Oi, jeg kan speede opp, jo. Nei, der skal pistol! Er det en stik? Faen. Litt usikker hvor folk er den. Der er en... Tanks, hva faen? Kjempe akkurat. Hæ? Hvordan våpen er det her, da? Åh! Dæven, det er kraftig våpen, da! Det tok vi godt! Ja, men jeg har sånn ett skudd, da, jeg ser. Jeg skyter ett skudd. Ja. Oi, hvor var det? Der er den, jeg ser den. Det er også skjøtt på oss. Ja, han er på venstre. Å, jeg bomma. Nei, fader, jeg bomma, ja. Der, ja. Ha! Ja, det her er ett. Det er sånn en one-shot-tanks, da. Hvis du snur deg så at du står mett på, så kan jeg ta dem til høyre. Eller til venstre. Hvis du snur deg sånn, ja. Hvis du så kjører du litt tilbake, så har vi litt kontroll. Jeg drev å heale meg litt selv, skjønner du? Ja, men det er smart. Så vil jeg si at den tanksen her er sånn one shot. Jeg har bare ett skudd om gangen. Ja. Så det virker som at jeg må bare... Oi, hvor var det? Hvor er den? Det er en av dem som skyter. Nei, en. Gjorde du? Det var en lag borti... Ja, en lag borti en sniper som kom. Åh. Oh. Sånn, da har vi fulgt oppe. Ja. Det vil si at den tanksen her treffer alle tanks på ett skudd. Forhåpentligvis. Så la oss kjøre litt rundt, og så håpe på deg. Ja, men husk på at de setter på deg, ja du. Ja, du skal ikke dø du nå. Nei, nå skal vi ta ut rotta på tanksene her, håper jeg. Hvis jeg ser noen... Oi! Nei, faen, det er på meg. Hvem? Det er en som skiter på oss, hvem er det? Ja. Jeg vet ikke, tanks, tror du? Ja, hvilket grønt. Der. Jeg bruker healing, jeg, så det går gøy. Ja. Det klarer vi. Jeg hopper der. Kom igjen, ett litt til nå. Er det en opp på toppen der, eller? Der, ja, men der. Da ser du rett frem. Ja, jeg så det. Fader, jeg fikk... Der, jeg tok han. Thanks. Bra jobba. Hvorfor treffer ikke jeg der, da? Ser du han rett frem med stein der? Han er rett frem med stein der. Han der. Nei, jeg må bare bevege meg en sånn skyte på oss. Det er 11 hit. Jeg må heale. Oi. Han er rett frem med. Det er noen som healer, jeg vet ikke hvem som skyter. Hvem er det som skyter på oss? Nei, det er ikke så mye. Er det du som skyter? Ok. Ja. Det føles sånn... Det er en ut rett opp med her, ja. Noen plass. Oi, tanks til venstre, etter høyre. Ja, jeg må bare heale opp. Høyre. Sånn, hvor? Høyre? Ja. Høyre. Ok, jeg vil se. Hvor? Jeg har lyst til å se tanksen. Gå tilbake. Ja, der ja. Det er så... Det skjer ikke... Venstre er noe for deg. Kjører han oss der, ja. Han døde. Der står han. Ja, jeg ble tatt. Det er en, mange folk som skyter. Der er en. Ja. Der er en. Du må ta han, jeg kan ikke skyte han med det båten her. Ja. Det var sånn der enkel skudd, tydeligvis. Jeg sier at det. Her, ja. En hest, hva faen?
Ah. Jeg har lyst til at det skal komme en tanks, jeg har lyst til å se egentlig hvor mye skade jeg gjør på tanksen. Det kan være at jeg hadde flaks, men oi, det er en. Det er mange. Det er granaten her. Oi, Beata, men jeg sitter fast. Snur det litt, så kommer jeg bak oss. Ok, det gjør det, ja. Shit, setter du fast. Han prøver oss, han ene prøver å kaste granat på oss nå. Ohoi! Ja. Ja, nei, jeg tok han. Ja, fordi... Men da... Jeg traff han da. Hvem er det? Det er du som skyter, ja. Ja, det er jeg som skyter. Vi går rett frem. Der ja, ok. Det var en bra runde det der da. Yes! Da var vi ferdig. Da skal jeg få en runde. Ja, men det var en bra avslutning. Det er senere vi satt veldig mye tanks da. Ja, vi rullet godt der, Kasper. Hæ? Ja, det her var veldig, veldig bra, men jeg tenkte å avslutte episoden. Det var hyggelig at du var med ved Spillpappa. Tusen, tusen hjertelig takk for at jeg fikk lov til å være med. Det var kult, dere her. Ja, det var veldig gøy, og jeg tipper at du er nok med i flere av mine episoder i Battlefield, i hvert fall. Ja, jeg håper det. Det blir mye spennende. Ja, det blir det. Så for dere som likte denne videoen, husk å like videoen eller hashtag ThomasFallPC. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noen lurer på. Og ikke glem å sjekke ut Spillpappa på YouTube. Link er her nede. Så snakkes vi i en ny video. Ha det bra. Vi gjør det. Ha det godt, folkens. Ha det godt.